Hallo, hallo YouTube, og velkommen til Five Nights at Freddy's. Dette er et skummelt spill, så hvis du er litt sånn redd og lettskremt, så anbefaler jeg ikke å se denne videoen. Litt sånn som meg, jeg er veldig lettskremt, og jeg liker egentlig ikke dette spillet. Ta telefonen da. Jeg er nervøs allerede. Jeg har egentlig ikke testet det her før, men jeg har sett veldig mye av det på YouTube. Mute call. Hva er det for noe? Hva skjer? Ok, så det som er greia med spillet er at disse animatronicsa, eller hva det heter for noe, de der på plakaten i bakgrunnen der, kommer til livet. Så du må sjekke sikkerhetskamera og egentlig lukke deg inne hvis de kommer nærme. Alle er der fremdeles, ok, sånn at bare ved strømmen. Fordi du har strøm også, så hvis strømmen går tom, så er du... Da er du fucked automatisk. Så du må egentlig passe på å ikke bruke for mye strøm. Og døra, lysa, og sjekke videokameraen som tar strøm. Pluss at du... Jeg skvattet kamera, jeg. Jeg skvattet kamera, jeg kom ned kamera-greia. Sånn. Dette spillet her er ikke noe koselig, ass. Det er så ekkelt. Fy fader, ass. Jeg hater det spillet her allerede. De er der enda. Ok. Da er jeg vel for så vidt safe enda. Hvor er den sangen nå? Ok, det var ingen der. Det er vel bare tre sånne dokker, er det ikke det? Oi, jeg må skulle avlyse igjen nå, ja. Ok. Så jeg kan stå på evig, det visste jeg faktisk ikke. Jeg trodde det var sånn at det skrudde seg automatisk. Men, nei, du må skru deg selv til, Lys. Men... De er der enda, eller? Ja. Shit, når de kommer til livet og sånn, så må du passe deg for dem. Det er det som er det skumle med deg. Det som egentlig, det jeg tror gjør dette spillet så skummelt, er det at du er så hjelpesløs. Du kan egentlig ikke gjøre en dritt for å forsvare deg, bare lukke en dør. Eller to dører da, for så vidt, men... Ja, det er ikke nok det vel, holdt opp å si. Er der enda. Ok, det her er dritekkelt å spille, ass. Jeg liker ikke dette spillet. Hva skjer nå? De er der enda, ja. Ok. Det skjer noe skummelt innimellom her. Jeg er i hvert fall livredd. Jeg hater dette spillet. Hvorfor måtte noen foreslå at jeg skulle spille dette spillet på kanalen? Jeg husker ikke hvem det var i hvert fall, men det var en eller annen som sa Spill Five Nights at Freddy's. Og da tenkte jeg, da må jeg vel gjøre det da. Den muffinsen der oppe er også litt sånn skummel. Se på den skumle muffinsen. Eller hva det er for noe. Det var egentlig ganske creepy plass dette her. Åh nei, nå er han nede borte. Hvor er han? Åh! Åh god! Han er der! Åh! Hvor? Hva gjør vi? Hjelp! Han er der enda. Hjelp! Nei, nå er han der! Nei, hvor er han nå? Han er der fortsatt. Ok. Nå må jeg holde styr på han. Hvis han kommer nærme meg, må jeg lukke døra. Jeg kommer sikkert å ragequitte dette spillet. Han er der ennå. Ok. Dette er så skummelt! Jeg liker ikke dette spillet! Kan en eller annen av dere redde meg? Redd meg! Jeg vil ikke spille dette! Han er der enda. Og det er kun han som er utover. Ok, da har vi et litt... Litt sånn styr på hvor de er, i hvert fall. Ok, ingen der. Nå er han ikke der. Hvor er han nå? Er det han? Han er jo rett i gangen utenfor her. Kanskje lurt å lukke døra? Jeg vet ikke. Er det ikke sånn at... Nei. I'm a bit creeped out. Ok. Han er rett utenfor, er han ikke da? Burde jeg lukke døra? Så er det så sinnssykt mye strøm. Hvor er han? Hvor er han? Åh, nå er han rett siden da. Jeg liker ikke dette spillet. Jeg liker ikke dette. Kan du gå vekk? Nei! Nå er det to av dem! Der er han!
Jeg vet ikke. Han er der enda, jo. Stikk vekk, din dumme bjørn. Eller hva det er for noe. Vær så snill da. Stikk. Stikk. Han tok kameraet mitt. De tar alle kameraene. Nei. Åh, god! Han var rett til Staffan! Hva gjør vi? Han gått? Nei, han er der enda. Han er der enda. Pulsen min har vært så høy. Hvor er... Ok, han er der. Hvor lenge skal jeg overleve? Er han der enda, eller? Ja, det er han. Dumme bjørn, stikka! Jeg vil ikke ha noe med deg å gjøre! Kan du gå? Hører skritt. Der er han andre. Er han der enda? Nei, nå har han gått. Hvor er han nå? Der er det en. Herregud. Shit, hva skjer? Hvor lenge var det med alt? Klokka 5 på morgenen. Det burde da være nok. Jeg tror jeg prioriterer litt feil ting. Den døra bør jeg kanskje bare ha oppe. Shit, der er dritt. Er det han som er der? Nei. Der er det en nå. Og så er det en. Der oppe, ok. Men da kan jeg ha dørene oppe, tror jeg. Spare litt på strømmen. Ok, dette her er så nervepirrende. Kan jeg avslutte spillet nå? Ok, det er en der. Og det er en. Hvor er den andre? Der. Fy faen. Vi tappte tydeligvis. Fy faen, hjertet mitt. Jeg kan ikke spille det greiene her, jeg. Jeg ble dritredd, jo. Det var ikke bakpå da, ok. Nei, dere får trykke like hvis du vil se mer Five Nights at Freddy's. Så ikke skriv det i kommentarfeltet, for jeg spiller ikke det spillet her igjen. Eller jeg kan sikkert spille det, men da skal veldig mange skrive det i kommentarfeltet. Men jo, tusen takk for at du tok turen innom og så på denne videoen. Husk å trykke på liker, og så snakkes vi i neste episode. Ha det bra! Jeg er elendig på det spillet her, altså, det kan jeg garantere dere. Men vi gjør det jo greit nå, da! Gjør vi ikke det? Hva er den se på nå? Jeg vet ikke hva han gjør.